Da er vi klare for å lufte litt sengetøy. Men da kommer vi på følgende idé. Det er nemlig ikke så ofte at vi ber folk inn på soverommet. Men så husker jeg mange snakker om at det er hardt å ligge på sånne tynne madrasser. Og hva kan man gjøre med det for en billig penge? Jo, man kan for eksempel dra på IKEA, kjøpe en sånn sett med spiler, sengespiler. Det koster bare et par hundre kroner til en seng på 8 ganger 200. Og så kutter vi det enden. Det er viktig da at midten, at jeg tar utgangspunkt i at midten er på midten, og at du kutter på begge sider. Den som vi kjøpte, dette er jo noen år siden, så den ser kanskje ikke sånn ut nå, hadde noen sånne gummisaker på enden som vi da festet så enden ikke skulle flise opp, og med sika inni. I dag ser det kanskje litt annerledes ut. Men det lagde en veldig god sengebunn, og de gamle nedliggende madrassene ble som nye.